fått det så godt. For jeg har tømt min seng og masse deodoranta. Jeg gir ikke penger, jeg raker vann. Da håper jeg jeg finner en kvinne som er rik, som jeg kan lure penger av ned mitt sette glid. Ja, kan du gi deg noe med den der ekle greiene dine?